bad feeling about this. Come with me if you want to live. It is useless to resist. Hurry, you fools. Dodge this. Don't make me destroy you. Ja, Britta? Hei, Knut Anders. Nå, for første gang, egentlig, I hele mitt voksne liv, har jeg en mann I sengen min. Altså, det her veldig interessant, ja. Fordi at nå jeg hos Britta, hjemme ja. Hos Britta, ja. Og vi skal lage podcast her, en tur ut på motorsykkelen min, ja. Og Britta inviterer da med meg opp I sin seng, ja. Fordi hun, quote, det så mye klang på kjøkkenet. Det det. Det mye klang I de andre rommene, men her på soverommet det ganske, ja, her det litt dempet. Dempet. Ja, ja dødt, ja. Ja, faktisk. Morse koser seg veldig. Morse akkurat I ferd med å bli ferdig med løpetiden, så hun driver nå faktisk og jukker på beinet mitt. Ja. Men det greit. Sleiker og holder på. Ja, jeg tror Morse en transhund. Men sannsynlig, ja. For det jo egentlig ikke, hva var det du sa? Tisper skal vel egentlig ikke jukke på den måten der. Nei. Men altså, også hunder kan være født I feil kropp. Ja, med tanke på at de egentlig ulver, som avlet ned til noen slags hunder, så de I hvert fall I utgangspunktet født I feil kropp, hele gjengen, ja. Men, det var ikke det vi skulle snakke om. Vi har ikke det. Vi må snakke om film. Vi skal snakke om film. Ja. Vi hadde jo tenkt altså planen vår var Lightyear, men den var det jo ingen, altså, og Elvis selvfølgelig. Og Elvis. Ja. Jeg tenkte at vi skal komme tilbake til Elvis, men Lightyear hadde jo ikke jeg tenkt å gå og se uansett, for det var bare norske versjoner av den, og det ja. Tåler jo ikke jeg. Altså, jeg klarer ikke dubbing. Og jeg har hørt at den ikke var så bra også. Og du har det? Ja, men nemlig. Men det ikke sikkert, altså... Det kan hende det. Ja, vi vet ikke. Men, så jeg har ikke sett den. Nei, men jeg tenkte det ville være dumt å ikke høre med noen som har sett den, som litt klok. Mm. Og det jo Alex. Ja. Så jeg tenkte vi kunne ringe henne. Hun for så vidt forberedt på at hun må mene noe om Lightyear. Mm. Men hun litt som Anders da. Unnskyld, Anders? Hvorfor kaller jeg han Anders hele tiden? Hvem da? Andreas? Andreas? Min samboer, ja. Mm. Kan han ikke hete Anders? Jo, han kan godt gjøre det. Ja. Andy? Randy Andy? Randy Andy. Randy Andy. nei, litt sånn, film rart, eller har ikke sett alle filmer. Nei. Men veldig smart. Filmen Titanic. Ok. Det det Andreas mener fortsatt. Ja. Og det ikke en dårlig film. Det bare at du kan ikke si at det favorittfilmen din. Jeg vet ikke hva som... Men det også nesten favorittfilmen til yes. Alex, skjønner du? Yes. Men vi ringer, og så hører vi, for hun har vært og sett Lightyear. Mm. Hun har sett den? Ja, sammen med syvåringen sin. Ja, ok. Og det litt lurt. Ja, så bra. Ja, bra. Nei, nå får jeg ikke til å åpne telefonen min. Gleder meg. Ja, vi får høre. Bra. Nei, jeg så jo en anime-film I går på Gjøvik Kino. Heter det anime? Ja, det anime? Det? Anime, et eller annet det fire bokstaver. Anim? A-N-I-M-E, fem bokstaver det. Hei! Hei! Nå vi altså litt sånn på, men akkurat nå har vi bare en liten debatt om hvorvidt det heter anime eller anime. Anime, ja. Ja, anime. Heter det anime? Anime på engelsk, ja. Anime på norsk. Gjør du det? Ja. Er du sikker på det? Ja. Ja, unnskyld, ok. Men, ja, men du jo halvveis American, så... Ja, jeg sier anime, ja da. Skjønner du hva? Anime. Anime? Fransk? Nei. Det japansk. Ja, og hvor har de trykket hen? Jeg tenker fransk. Nei, men hvor har... Anime, nei, jeg vet ikke. Nei, men de sa I hvert fall det, de som var der. Ja. Det var veldig gøy, det var ganske mye folk midt på dagen på Gjøvik Kino, kjempebra. Det var et sånt opplegg med bibliotek og greier, men da sa jeg I hvert fall, her var hele historien, Andreas, du skal ikke være med å se den filmen. Nei, ok, Andreas... Det blir for rart. Ja, ok, Andreas, jeg synes mange filmer rare. Men det synes jo for så vidt du også, Alex. Ja, men du jo første person I hele verden har hørt som vi sier... Hva var det du sa? Anime? Ja, nei. Nei, ok. Nei, det greit å slutte å si det. Da sier jeg anim.
Sånn japansk tegnefilm. Anime, anime. Jeg vet ikke hvordan de sier det. Men altså, vi har en liten greie her da. Vi hadde, det var dette med Lightyear. En film, ja. Jeg klarer jo ikke å gå og se den, fordi det var bare dubbede norske versjoner av den. Og det er jo så heselig. Det går jo ikke an. Jeg mener at det er helligbrødet. Fordi figurene er tegnet for spesifikke amerikanske skuespillere. Og så kommer liksom... Ja, Knut Anders Sørum og dubber, liksom. Skulle gjerne vært Lightyear, ja, altså. Ja, det vet jeg, men du har dubbet ting, du. Ja da, jeg har det. Hva da? Jeg har vært en geit. Og så har jeg vært en pony. I hvilke filmer da? Jeg har vært en geit i en julefilm. Så har jeg vært en pony i My Little Pony. Den siste My Little Pony-filmen. Så var jeg en geit som heter Sprout. Og som blir for litt sånn Adolf Hitler stod man skal skape den mennesker inni der. Og synger sånne sinnssyke sanger og holder på. Yes, I'm all in. Ja, nei, jeg ligger på Netflix synes jeg, ja, okay. Og sen My Little Pony. Må jeg. Men så viser det at, Knut Anders heller ikke har sett den. Men du har sett den, så vi skal spørre deg. Ja, så vi må da spørre deg, fordi dette er jo en film som det har vært litt oppmerksomhet rundt. Med tanke på at... Ja, fordi de Pixar-ansatte for eksempel truet med å slutte hvis Disney ikke ville ha med noen skjeve figurer. Ja. Var det skjeve figurer i den? Ja, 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 ja. Ja, fortell. Det var helt nydelig. Det var en dame som hadde en veldig sentral rolle. Mm. Og hun var helt sånn casually lesbisk. Det var ikke noe big deal i det hele tatt. Det var liksom ikke en... og det var det jeg likte. Altså, det var litt sånn... Hun bare snakket om at hun var forlovet. Mm. Og at hun... hennes forlovede hadde hun møtt der og der, så vidt jeg husker. Noen sa han i forrige uke da, og jeg husker, bruker ikke å huske å filme så lenge. Så... Men det er så casually lesbisk. Casually lesbisk. Ja, men det er fint. Ja, ja altså, det var bare... Ja, ikke sant. Og det var det jeg likte. Det var ikke sånn her... nå snakker vi om en skjev person her. Det var bare sånn... Du dama, som hadde en sentral rolle, hadde en kjæreste som hun skulle få lov til med, og det var en kvinne. Ja, men så bra. Altså, det ble ikke gjort et tema av det. Det var veldig flott. Men var det i... Ja. Rundt omkring i USA så har man jo hengt opp plakater for å advare mot at det ville være et likekjønnet kyss i denne filmen. Ja, jeg ventet jo på det da. Ja. Jeg ventet jo på det kysset. Ja. Det var, jeg så ingen, jeg tror ikke jeg så noe kyss. Du tror ikke at du så noe kyss? Sovnet du underveis, eller hva? Nei, ja, men det er jo en uke siden jeg skjedde nå. Husker du ikke om du så et likekjønnet kyss i en film for en uke siden? Ikke bare var de lesbisk, de var også svart. Wow! Nei. Ja, der går grensen for meg. Ja, det, ja. Da ble det for mye for Knut Anders, han bare, what? Ja, det var litt sånn, kanskje egentlig så var det ikke det at de var lesbisk, eller gay, men at det var... At han var svart, som er problemet for amerikanere. Ja, det kan det være, selvfølgelig. Hun var en astronaut, og... Ja. Det, og ja, ja, ok. Men du var jo så den, sammen med mange barn. Ja. Ja, for det er en barnefilm. Hadde barna glede av den? Barna elsket den. De barna jeg var med, de reagerte ikke helt tatt på det. Nei. Men, veldig interessant, for jeg har hørt dem som satt bak meg. Der var det et barn som sa til meg, hvorfor er du sammen med en dame? Skjønt ingenting. Så det barnet som var kanskje rundt 8-9-10 år, hadde aldri hørt om det før. Nei, men da lærte hun. Ja, vet du hva? Ja, sant, og da ser man hvor viktig det er. At det er, ja, at det blir presentert på en helt vanlig måte. Ja. Jeg la meg faktisk fortsatt overraske. Over at barn ikke har hørt om det? Ja. Ja, nei. I Norge? Jeg vet. Men de andre barn... Hvis man aldri har møtt noen, ja. Ja, men det skal...
Ja. Men ok, ja, men det var fint da. Det er godt at dette her da var til stede. Det er synd at du åpenbart enten har glemt det eller det ikke var der, dette likekjønnede kysset. Det er jo ikke godt. Det var der. Det var der ikke. Nei, ok. Da kan det jo være at de klippet det altså. I Norge? Nei, altså at Disney, generelt, at Disney har klippet den før de sendte den ut. Ja, ikke sant. Jeg så aldri dama. Jeg ventet på, jeg var spent på hvem det var. Ja. Fikk aldri se dama takkunnen. Ah, hun bare snakket om henne. Ja, nei, ok, men da må de nok. Da har de klippet det. Men det er jeg mest nysgjerrig på da. Mm. Var filmen egentlig noe bra? Sånn generelt sett? Ja, den var bra. Som en sånn underholdningsfilm. Men jeg synes at det var litt tynt da. Eller det var en tynn historie. Ja. Jeg synes at det kunne ha vært litt... Jeg skjønte en del hvorfor han skulle liksom slå lysets hastighet, eller hva det noen holdt på med. Altså, det var helt sånn... Jeg følte meg helt sånn fremmedgjort fra temaet. Jeg gjorde det, så ville jo på en måte barn også kanskje være litt så videre, da. Så jeg synes ikke helt hva prosjektet til Buzz Lightyear var, da. Ah, ja, ikke sant. Buzz Lightyear, jeg fikk han sa Buzz. Ja, nemlig at du bare vet at det var ham, liksom. Mm. Men hva syntes... Hva var jobben med... Ja. Hva syntes barna som var og så den samme med deg, da? De syntes den var litt for lenge, men bortsett fra det, så syntes de at det var veldig bra. De var entertained, for det var alltid spør om. Ja. Had you been entertained, liksom? Ja, du roper det til dem, liksom. Are you entertained? Ja, så ofte. Ja. Are you not entertained? Det er jo det, liksom, det er jo filmen også. Så det er liksom, når jeg er ferdig på kino, så er det liksom tanken min. Det er så bra. Og så var det, denne filmen, var de faktisk entertained. Ja, av da. Ok, selv om de synes den var litt lang. Litt for lenge. Ja. Ja, og jeg vet ikke om, egentlig, så var det kanskje jeg som sa det, og så var de enige. Ja, den var litt for lang. Ja. De kunne ha... kortet med en halvtime, liksom. Oi! Og så er jeg ikke så fan når det blir sånn masse action-scener over tid uten innhold. Det sånn, ja, greit at du skal liksom være en superhelt, eller hva det er. Nei, han var ikke en superhelt, han var en astronaut, eller hva det var han var. Ja, han er en astronaut-pilot-aktig ting. Romfarer. Romfarer. Mm. Ja. To eternity and beyond, var det som jeg husker. Han drev og sa. Ja, to eternity and beyond. Men var det altså, ja. Sammenlignet med Toy Story-universet som han jo kommer fra, som jo er helt magisk og helt enestående med alle bifigurer og fortellingen og historien og relasjonen og sånn, var vi på det nivået? Veldig godt poeng. Mm? Nei. Absolutt nei. Ikke. Den hadde ikke ingenting av den der samme magien, den der hyggelige, lett magi-viben som vi har. Ikke i det hele tatt. Nei. Jeg følte at det var en sånn her, ok, nå skal vi lage en film om Lightyear. Og så skjønner man egentlig helt hvorfor. Er det fordi at folk... Det var litt sånn, er det for å selge masse actionfigurer på en måte? Det var litt sånn følelse. Ja. Ja. Men det er det jo. Da vet vi jo det. Og han er 1 time og 40 minutter, står det listet opp her på og IMDb. Og det er lenge, ja. Og så er han fortsatt en halvtime for lang. Hvor lenge? Ja. 1.40. Så hvis du trekker deg rulletaksa, så er det 1.40 minutter? Mm. 1 time og 40 minutter. Ja, det er alt for lenge. Åja, ja. Nei, ikke 140 minutter. Det er 140 minutter. Nei, 1 time og 40. 1 time og 40, ja. Ja. Men minus rulletekst da, så er det på 1,5 time. Ja. Og så er det fortsatt en halvtime for lang. En halvtime for lang, liksom. Den er så interessant at den burde vært en kort film. Rett og slett. Ja, oi. Rett og slett. Så det er ikke det så gøy. Sufficient. Men hvordan var de norske stemmene da? Jo da, altså... Det hadde sikkert vært bedre, altså med de originale stemmene. Ja, det er det, ikke sant? Men barna skjønte hva de sa. Det var på en måte det. Ja. Og det som er litt sånn
Ja, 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 alt skal rette til en bærne, bærne, bærne. Jeg må skjønne det, bærne. Jeg må skjønne hva de sier. Du kan lære seg engelsk. Ja. Ja, da må lære seg engelsk. Jeg helt enig i. Ja. Fordi at... Hvis at man uansett ikke skjønner meningen, så kan man like godt se det på engelsk. Ta vits. Ta vits i hva han dømmer når det ikke er noe handling, eller ikke hva? Og jeg prøvde å spørre hva jeg i dag. Ja. Ikke sant? Hva, husker du, Lager, hva var det det handlet om? Ja. Det var litt sånn, det var noen romfarer-greier, liksom. Ja, ok. Så det ikke yndlingsfilmen hennes heller, nei? Nei. Nei, jeg fikk noe sånn, jeg fikk spørsmål sånn når er det ferdig, ja. Ja, ok. Ja, nettopp. Ja. Ferdig snart. Ferdig, ferdig snart, ja. Så hva havner du på hvis du skal... Men, ja, hva? Nei, det var bare at hvis... nei, jeg fikk jo faktisk litt tårer i øynene da de sa det der med at hun ikke var den forlovede min. Ja. Den kvinnelige. Ja. Ja. Men det var det. Ja. Det var det som grep deg. Det var det eneste som var gripende og originalt og givende i Lightyear. Det her høres ut som ternekast 2. Ja, også en ting til. Ja? En ting til, faktisk. Den var litt morsom. Oh, ja. Ja. Det var. Ja, okay. Den var litt morsom. Det var den. Var, den hadde en del morsomme scener som var bra laget. Ok. Men ikke på Toy Story-nivå. Nei. Ok, men da, vi bruker jo her hos Ripley og Dr. Jones, så bruker vi jo filmvibratoren, og ikke terningkast. Og vibratoren går fra 1 til 6, da. Eller eventuelt, den er ikke på i det hele tatt. Så, hvor mange trinn vil du skru din filmvibrator på? Nei, altså, for det første så blir det jo helt feil å ha en barnefilm og så bruke den der skalaen. Det, ja, jeg er enig. Det virker så... Ja, det og virker veldig... Og nå sitter vi også i senga til Brita her. Ja, vi gjør det. Hva mener du, så vi skal ikke bruke vibratoren i det hele tatt? Ja, eller ikke kaste noen terning? Hvor mange cola-bokser får den? Selvfølgelig. Men i ja, barnefilmer så blir det litt sånn... så kanskje det kan være noe som er... Jo, men altså, Toy Story er en klar sekser. Sant? Ja, ja, terningkast, ja. Ja. Snakker vi om liksom, hva vil du sa, vibratorgaranti? Nei, vi har en, vi bruker, vi... Nei, vi bruker filmvibrator. Altså, vi har en, i stedet for terning, kaste en terning, så har vi en filmvibrator som vi liksom... Når jeg hører ordet vibrator, så tenker jeg jo... Noe helt annet, du selvfølgelig, ja. Ja, da, nei, det gjør ikke vi. Vi gjør ikke det, dette her... Nei, ikke... På ingen måte, alt har slått meg. Nei. Ikke det helt. Hva annet? Det skjønner jeg ikke. Nei, men i hvert fall, vi kan bruke, på barnefilmer så kan vi bruke sånne krokodiller som du kjøper i smågodtpåsen. Åja, sånn, oh, ja, sånn, ja. Gummikrokodiller. Okay. Nå begynte jeg å tenke på helt annet ting, men det er sånn. Men sammen med gummi, så begynte Knud Anders å tenke på noe annet. Nei. Men ja, hvor mange gummikrokodiller vil du dele til, ut til denne, da? Ok, jeg er jo mot det her da. Man reduserer jo film til noe. Men ok, jeg gir 3,5. Ja. Ok, det høres ganske mye ut, men... Skal jeg si hva IMDb sier? 3,5! Det var artig. Det var artig, ja. Og så er det jo det verdifulle i... Mm. Og bra laget, liksom. Det var bra farger og bra, liksom. Fine farger. Ja, fine farger. Ja. Det var fine farger. Det var veldig fine farger. Se på fargene. Wow. 1,5 timer fine farger. Men hva er gjennomsnittet på IMDb da, Knut Anders? 5,3. Ja, men da er det riktig da. Du har gitt riktig. Veldig bra. Ja. Men tusen takk til Alex. Ja, det er en slags eksamen. Det var veldig fint at du kunne veilede oss i dette, og at vi begge slapp å se den, ja, rett og slett. Jeg skal ikke kaste bort tida på den filmen her, merker jeg. Nei, ikke jeg heller. Det var fint at du gjorde det. Så slipper andre. Det er sant. Du har offret deg. Ja, du har offret deg for filmen, liksom. Det er bra. Ja, det er sant. Nei, men ok, dere drar
lykke til videre, va? Ja, nå skal vi snakke om Elvis, vi. Oh, yes. Åh, oh, nydelig. Mm-hmm. Nydelig. Ok. Takk, takk. Okay. Ha det. Ha det. Ja, det flaks at vi ikke rakk å se noen. Veldig. Altså, når en så, for så vidt, i utgangspunktet vennlig sin person som Alex, ikke... finner noe gøy i den. Ikke klarer å si dame. Hun ble rørt av en ting. Ja, skjønner du. Bare at hun sa at hun var dame. Ja. Det er ikke nok. Det er ikke nok. Og at hun hadde fine farger. Det er heller ikke nok. At hun var litt morsom. Men altså, når barna spør om den snart er ferdig. Nei. Det går ikke. Det gjør ikke det. Men da ble det altså 3,5 gummikrokodille. Ja. Lightyear. Åh, vi må slippe oss. Ja. Det et eller annet gærent. Ja, så la oss forlate verdensrommet. Og komme tilbake igjen til... Deep space. Yes. Åh, fy fader. Altså, Elvis! Altså, nå kan vi endelig snakke om det. Ja, det det vi kan. Åh, Jesus. Kan du si hvem du tror har regissert den, vær så snill? Bas Luhrmann. Ja, du fikk det til! Sa jeg riktig? Ja! Og det var for at jeg prøvde å si feil. Ja. For jeg klarer du håper med Lure Bassman og... Lure Bassman, Bass Lassis. Ja. Boken Lassen. Ja, det helt sånn der. Det sånn, men ikke noe annet. Hva heter den der Lus Bass... Bass Lurman. Bass Lurman. Ja. Og det, han må man jo vite hvem er, fordi dette er jo, ja. Dette er jo Moulin Rouge og Romeo og Julie, ja, og alt mulig. Ja, og Gurmala, sånne filmer. Ja. For en mann, for så en glad mann. Jeg er for at han finnes. Jeg også. Altså bare, og så, ok, han altså. Bestemmer seg for å lage Elvis. Ja. Og det ikke en biografi. Ja. Nei. Hva sa du? Det er ikke en biografi. Det er ikke en biografi. Det er jo ikke det. Nei, på en måte. Dette skal ikke forklare Elvis, eller fortelle noe nytt om ham, eller noe som helst. Hvor mye visste du før du gikk på kino? Om filmen, eller om Elvis? Om filmen. Nei, egentlig ikke så mye. Ikke heller? Nei. Heldigvis. For jeg tenkte, nå får vi sikkert en litt sånn der Bas Lusmas Bas Luhrmann. Nei, nå sa jeg det riktig. Du sa det riktig. Bas Luhrmann versjon Bas Lightman. Ja, av liksom Bohemian Rhapsody. Liksom den litt sånn type film. Mm-hmm. Som skal være litt fiksen, men mest realistisk. Og så skal det liksom bare tweakes litt sånn til alle skal like den. Og så er det bare litt mer farger, fordi det er Lus Bass som har laget den. Men fuck me da. Nei. Og takk og please for det. Oh my god. Altså, det er, gjør dette. Det er noe av det heftigste jeg har sett. Jeg skal aldri se Bohemian Rhapsody mer. Det bør ikke det. Nei. Du kan se Elvis om igjen og om igjen og om igjen og om igjen. Herlighet. Altså, jeg bare, først åpningen, som var bare så, første 20 minutter. Ja. Og helt speisa. Bare tenkte jeg bare, wow. Ok, nå har jeg fått meg noe, ja. Nå er jeg jo helt ute å kjøre liksom. Jeg bare satte meg stor kris og sa, ja, vi skal dit. Ja, vi skal dit. Det skal bare være, altså, vet du hva, jeg kommer til å tenke på, det er en form for stream of consciousness, hvor Baz Luhrmann bare, yes, hvor det bare renner ut bilder som, ja, han har hatt i hodet om Elvis, om fortellingen om Elvis, ja, om bildene om Elvis, hva det måtte være. Og så lar han jo da Tom Hanks, det vil si Colonel Parker være fortellerstemmen. Jeg lurer på en ting. Når han får Oscar for den her. Hvem, Tom Hanks? Tom Hanks, ja. Nei. Får han ikke det? Nei. Er du sikker? Ja. Han får nominasjon? Ja. Men når han får en Oscar-nominasjon for den her, ja. Får man han da som hovedrolle eller birolle? For det er jo han som er hovedrolle her, egentlig. Ja. Det blir jo fortalt fra hans perspektiv. Det gjør det. Det kan være at han får en hovedrolle-nominasjon, ja. Jeg tror det har litt med, faktisk med hvor mye tid du har på lærhet, da. Ja, det er helt ærlig. Mhm. Så der kan jo begge to få, faktisk. Faktisk, ja. Mm. Hva heter han guttungen som spiller ham? Austin Butler. Asshole Butler. Remember that name. Yes. Ja, eller der kan vi ha et lite problem. Vi kan faktisk det. At det, han er så strålende og god i den her, og er så fucking lik Elvis, at det han aldri noensinne kan spille en annen rolle igjen. Og jeg leste en anmelder som skrev, nå var jeg flink og ikke leste en eneste anmeldelse for etterpå. Og det er jeg veldig glad for at jeg gjorde, for jeg er veldig uenig med mange av dem som skriver.
Følg med. Jeg husker ikke navnet. Men i hvert fall jeg leste en anmeldelse som skrev at han, hans rolle er på en måte mer en slags parodi enn en rolle. Oh no. Du synes ikke det er... Nei. Nei. For jeg tenkte at det er kanskje... Jeg skjønner litt av det, for han spiller jo så mye... Altså det er jo fakter og bevegelser og kostymer og alt er liksom for at det skal ligne mest mulig. Ja. Så det er på en måte... Kanskje ikke han får så mye rom for å være liksom skuespiller. Nei, det gjør han ikke. Nei, altså jobben hans er å... Jobben mer... Ja. Og manifestere Elvis. Ja, ikke sant? Altså, og gi liv til Elvis. Men at det går an å gjøre det så bra. Ja, altså, fy hjelp. Fader. Alle Elvis-imitatorer i verden kan bare gjemme seg. Ja, du må bare gå. Der. Ha det. Ja, nå kan dere bare dø. Dere bare gå, ja, gå og bli Dolly Parton-imitatorer, liksom. Men det er klippet inn en del originalklipp her også. Det må det være. Nei, det er ikke det. Ingen. Det er helt, på slutten er det bare på slutten, ja. Så det Vegas-gren det er ikke et eneste originalklipp. For jeg har sittet og sett disse der filmer der igjen og igjen og igjen. Og jeg elsker det jo. Jeg sitter jo. Altså, du aner ikke hvor stor Elvis-fan jeg har vært i mitt liv. Jeg skjønner. Jeg skjønner det. Altså, vi er jo alle det. Når vi kjenner etter, så er vi jo alle det. Ja, det går ikke an å ikke være det. Nei. På en måte. Og det er altså, altså jeg vil si det var tre tydelige sekvenser i filmen som bare var, som satte meg helt ut. En ting er åpningssekvensen, ja. Som jo er en sånn, altså, ja, ok, så er det sånn det er å være morfinrus da. Det må jo åpenbart være det. Ja, og så samtidig, altså, vi spoiler jo her, vi holder ingenting tilbake, nei. Så bare for å liksom gå inn Elvis på det. Elvis dør hvis dere lurer på hvordan det går. Or did he? Yeah, or did he? Nei, men den starten, altså vi gjør jo det Elvis gjorde. Altså Bas Lussmann Luremann gjør det Elvis gjorde. Altså han blander da den hvite musikken med den svarte musikken og går i kirken. Fordi der holder de på med noen musikalske greier som er helt ut av annen verden. Ja, og da, ja, ok, du tenker på den da vi går tilbake til en liten gutt. Ja. Ja, den er jo helt fantastisk. Ja. Altså hvor de først er på nattklubben og kikker på bluesmusikken og den seksuelle. Ja, det er så vulgært, og det er så erotisk. Det er jo svettende dampende, og så er det samme. Og så musikk, å nei, altså. Og så på andre siden av gaten er det en sånn revival med gospel. Ja. Og så blander den musikken seg, og det er samme tonart. Altså lydsporet er helt awesome. Soundtracket må være et av de beste. Altså det er så bra, altså det er helt latterlig. Jeg er veldig hvit, men det var ikke et sekund under den filmen hvor ikke jeg satt og trampet takten på et eller annet måte, altså eller nynnet og rørt på meg. Altså. Altså er det sånn, det er så grenseløst, det er så skamløst, både filmen i seg selv og soundtracket. Det er liksom sånn, vi har ikke noe sånn at nå skal vi være Elvis-tro. Nei, nå synger hvem som helst, synger. Eller gjør, og det er rapper. Så kommer Eminem midt i låt og rapper. Og det er bare helt. Ja, men det var helt riktig. Ja, og det er så riktig. Og det er så ballsy å gjøre det. Men jeg tror det er, det, han det er kan best. Jeg han vet kan det. Og det er Lermans måte å si at det. Altså fordi vi kan jo vanskelig forestille oss hvor grensesprengen Elvis var. Ikke sant? Men når da Baz Luhrmann dytter rapping midt oppi alt dette her, så kan man tenke at ok, sånn rappen var for oss, var Elvis og rock for dem for 50-60 år siden, liksom. Helt sånn der, what, hva er dette? Nei, dette er jo grovt, erotisk, vulgært, alt mulig. Men altså, den sekvensen... Bikse inn med kirke og full pinsestemning, ikke sant? Altså, det er så bra. Og han, og den der, altså, Lermans sånn visuelle... grep, klipping, det klippes og det flyter og det er tekst på bildet og det er han gjør det så vakkert. Men det, jeg fikk en Moulin Rouge-følelse med at det bare, du bare flyter gjennom en sånn der kaleidoskop, det er noe drømmer, det er alt er uvirkelig, det er virkelig, ikke virkelig. Altså så utrolig mange, altså den filmen her kan han se 10 ganger og fortsatt se, åh, det klippet der var, og den overgangen der, altså så mye sånn der, så plutselig snur kamera seg rundt, og så blir det plutselig en platespiller, altså det er alt, det er helt. Eller altså split screen med altså, flere, hvor han bare deler opp altså bilder i flere bilder, og folk kommer til og fra, og det er sånn, er vi nåtid, er vi fortid,
hvor vi igjen, liksom? Og så det ikke så farlig. Nei, for du kan hele historien. Mm, ja. Men han forteller den som en, hva skal vi si, han forteller den som en opera. Jeg vet, det bare... Det både det en history lesson, ja. Men så det også et stort kunstverk, da, for det Ja, det det der. Alt, altså, rammen I historien, mm. alt her, for de som ikke kan sin Elvis, mm. så jo rammeverket ganske... likt. Ja, helt altså, enkelt. Alle de tingene som skjer, ja. Skjer jo ja. På en måte, ja. Men det skjer bare litt annerledes. Det gjør det. Han bare skrudd opp, mm. sant? Sånn som hele den, det var kanskje det eneste som tok meg ut av det, var hele comeback-greia I 69, for da spiller de jo opp til at Parker vil ha den der julegenseren ja, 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 og alt ja, av ja, greiene ja. Der, ikke sant? Mm. Det jo bare tull. Altså, det helt riktig at Han ville ha en julespecial ja. Men det ble jo bestemt månedsvis det var ikke sånn at han bare skru på lys Og så plutselig gjør Elvis noe helt annet Nei Og tingene altså dette skjer jo Innspillingen skjer samtidig som at Robert Kennedy ble skutt Og det jo I juni Så feil, ja, ja. Men at Robert Kennedys dødsfall påvirker Elvis Absolutt det ja. Så det bare Alt vridd på sånn da ja. Men Jeg vil si at Andreas og hans far mm. Og en annen kompis med Kristian som var med på det Heisan alle lyttere, vi kjenner jo Kristian Ja, det gjør vi Fra Crash and Burn De ikke så kjent med Elvis-historien som meg I hvert fall ikke Andreas og Kristian Men jeg merker at de da under hele den sekvensen sitter og ler Og synes det altså så fantastisk morsomt Ja Og da tenkte jeg, Det jo helt fint Det gjør ikke noe at det ikke historisk korrekt Nei. Bare nyt det Sett ja. Tilbake Se det kunstverket mm-hmm. Det det, Ja, fordi Jeg har la meg ofte irritere over at det så biografifilmer I anførselstegn ikke historisk korrekt eller trekker sammen ting og sånn mm. men poenget med denne filmen jo ikke å fortelle sannheten om Elvis Det å fortelle følelsen av Elvis Yes Og det gjør man mm-hmm. Altså når Colonel Parker sier at det han skjønte den hun altså en av de første gangene Elvis opptrer live mm. og hun piken I salen det helt stille I salen og han vrikker av gårde og så bare altså hun bare spretter opp og begynner å skrike Hæ? Og du ser ansiktet hun skjønner ikke helt hvorfor hun har skreket selv heller Nei. Men åpenbart har det akkurat gått for henne Ja, det sånn hun har hatt sin første orgasme Han gir liksom hele salen det orgasme. Masse orgasme det er noe for Morten Stål Nilsen Ja Men det spontane ejakulering blant kvinner da Det også en kostelig liten seanse ja. Der med han gutten som sitter der Hele familien foran TV-en Og alle jentene bare dør når han kom på Og så ser han gutten som sitter der bare Ja Jeg synes også den var fantastisk Det var altså så vakkert Det var så nydelig De ser han på TV og hele Alle pikene sånn Det forstår man jo med han gutten som sitter her nesten sløret I blikket Han, ja det ble det jo Altså, staka litt Ja, vet du, men Gudden vet hvor mange homser som oppdaget at de var det ja, ja. Da de så Elvis for første gang Han oppdaget det da, for å si det sånn Det skal jeg love Men, altså Også når, gøy Han, godeste Austin Butler Altså Han har Når han da Skal vi se, hva var det som grep meg så veldig Jo, det selvfølgelig Skindress special oh. Ah, fy faen så god han der 60 comeback Ja, virkelig mm. Jeg altså, Det så bra Ja, det det Jeg har sett den originalen 100 ganger Jeg har ikke sett den 100 ganger Men jeg elsker den Altså, når jeg var liten så, altså, det der så jeg så mange ganger Ja Jeg tror jeg så den første gangen det året han døde For da viste de masse av det Ja, 77 ja. Mm. Men han, der han altså helt magisk Og så han jo selvfølgelig helt magisk Når han gjør det lille opprøret på stadion Ja Hvor han bare ruller rundt på Altså velter over denne scenen Altså hjelp, det så bra Og det var, og det, fuck at det ikke var akkurat sammen Det dritig Det spiller ingen rolle For det var så bra Ja, det det For det var sånn det føltes ja, Nemlig, det sånn det føltes for folk Yes Og så det fantastiske Herre. Den fantastiske første forestillingen Eller den første I året I Vegas Altså, da han gjør den sekvensen der ja. I den hvite jumpsuiten Men altså, har du sett Det var det andre det jeg har sett 100 ganger Altså, det, for noen år siden altså, når DVD var på høyden Så kom det ut
en DVD mm-hmm. Som man kunne kjøpe på Statoil yeah. Med blått cover og Elvis I den hvite dressen yeah. Vegas liksom yeah. Så du den? Nei Dette jo, altså, dette det Og da det sånn Det bare en dokumentar om den første Oh, ja, men, jo, men jeg har sett forestillingen ja, ja. Sett første, ja, men jeg har ikke sett den DVD-en Men jeg har jo Nei, sett den forestillingen DVD-en, ja. Den DVD-en brukte jeg opp altså, Du gjorde det, ja den så, det så Det så fett mm-hmm. Og så har de gjenskapt det Og så sitter jeg der bare sånn Har de klippt inn original Altså, hva det hva Altså, dette helt vilt Ja Alt så, det så bra Jeg så sliten etter å ha sett Altså jeg svett altså, Når jeg sitter der og ser ham jobbe og, det, og jeg tenker at Du spiller ikke Elvis Men du nå kanaliserer du ham Ja, og det som altså, alt mulig Jeg tweaker på I den storyen her ja. Men det der, det var så bra Ja Så bra var bra det, var det. Ja. Og at det, han klarer å vise så At det faktisk ja. Var så bra Altså det helt lattelig Og Ron Tutt liksom sitter jeg med doble basstrober og, Ja Og det og tar med hår Alt Det altså Jeg bare sitter og Gaper Ja Og jeg Hva synes også den var så strålende Den så der bra. Lille sekvensen de hadde Før han da har premiere på det showet Hvor han instruerer orkestret Og hvem man skal ha med Kordamene og alt dette her Det mamma til Whitney Houston, vet du? Ja Sisi Houston, hun ja. Sang jo ja, ja, ja. Der, ja Strålende Men i det bitte lille sekundet der Jeg tror det var den eneste gangen i filmen Hvor man føler at Elvis lykkelig mm. Når han står og setter sammen Det showet der Og sier at ok, spill der, vi begynner der Jeg vil ha det sånn Og da blir man også minnet på at Faen, fyren var jo musiker jo Ja Det glemmer man jo Man tror jo at han bare sto med en mikrofon Men han spilte jo gitar og piano og alt mulig Altså, ja, jeg grein Fy faen, som jeg grein I helvete, den slutten da Altså, jeg lurte litt på det Hvordan skal vi gjøre slutten? Jeg lurer på hvordan vi gjør noe fra siste showet Og så bare sånn, ja, selvfølgelig Nå spiller hele låta Med ja. Original ja. Bare Det der lurte jeg litt på også Når han sitter der da, for ja. Slutten Jeg kjenner at jeg får gulp i halsen nå Når jeg snakker med deg Var det første klippet Altså Austin Butler? Ja Og så går det helt sømløst over og blir Ja, det når de sier at Elvis raver rundt på scenen Og snøvler og, ja. Og sånne ting og, Ja, men av den sangen For nei, det første klippet så beveger kameraet seg på en måte som det ikke gjorde 1977 Hadde jeg følelsen av Og så plutselig så kom den nærbilden som jeg har sett tusen ganger Eller tusikker Ja, det litt, det ikke, ja, ok, det kan jeg ikke si at jeg har Men ja, det Nei, det er Butler først For du kan se det på øynene hans ja. Du ser at, han har Butler altså, med fats ut Ja, mm. og øynene til Butler er rundere enn Elvis Som ja. Jo egentlig har disse her litt sånn sløve katteøynene mm. Men når han sitter der Og kan ikke gå, han kan ikke stå Det så vidt han klarer å sitte ved pianoet Nå skulle legge for oss en mikrofon på gulvet på denne konserten her Så bøyer han seg på en sånn veldig rar måte Fordi han var så redd at dressen skulle sprekke Ja Stakar Men altså, og så synger han den låten Også så bra altså, det Jeg vet det, og så det bare sånn Ok, et par uker senere er han død, ja Altså, da begynte jeg satt og hulket Jeg hadde jo med meg blant annet Pia på 15 Ja og, Nei, unnskyld, 13 Hun ble helt forskrekket da jeg begynte å jeg, Var ikke det at jeg bare satt og tårnet trillet Men jeg begynte å lage lyd Ugly cry Ja, jeg begynte å hulke Og hun ble sånn der men hva liksom Og moren henne sa etterpå at du oppførte deg Som om du ikke visste at han faktisk var død at du først nå skjønte at han hadde dødd Det var jo et godt poeng For hun kjente seg sånn, Jeg kjente at jeg ble så fortvilet over at Dette fantastiske talentet Mhm Den enestående musikeren og entertaineren ble så fucka Og var fucka utgangspunkt til Astakar Ja, det var jo sjansløst Men hva tenkte 13-åringen? Ja. 13-åringen synes nok den var litt lang Var litt voldsomt? Nei, at den var lang, og den ja. Er jo nesten 3 timer Er det så langt? Ja, 2.45 eller sånt da Du tuller? Nei Jeg følte at den var... Oi, der ser du, jeg tenkte 1.45 jeg mm. Kurma, nå ja. Skal vi se 2.39 ja mm. Wow Oi Det kjennes ikke sånn ut Det føltes ikke sånn ut mm. Men
Og fordi at det kanskje hun ikke, altså hun ser utmerket godt hvem Elvis er og alt sånt. Men for henne som da ikke har noe, noen sånn biografisk idé om ham, altså dette skjedde, det skjedde. Så tror jeg hun synes det var en spennende måte å møte ham på. Hun får ja. Snudde seg mot meg flere ganger og sa, Gud, var det sånn? Var så å si. Ja, jeg bare, ja da. Men det var, men ja, det var altså, det mest ekstreme greiene var jo faktisk sånn. Ja. Altså han fikk jo han ble jo truet med fengsel fordi ja, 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 han virket på hoften, og det høres jo helt absurd ut i vår tid. Og det en viktig historie å fortelle, ja. Absolutt. Man kan si at Amerika, eller amerikanerne er gærne nå, men de var gærne da også. Ja, ja, ja. Og det har alltid vært at det er musikk, film, kunst, altså hver gang den flytter på seg, flytter en grense, så er det sånn, nei, hvordan skal dette gå? Samfunnet går i oppløsning. Og så er det bare sånn, nei, gjør ikke det, skjønner du. Men Andreas, han elsket det jo. Han var helt... Altså, han var ternekast 6. Ja, var det, ja. Det er den beste filmen jeg har sett på drit lenge. Ja, jeg er helt enig. Siden Titanic, ja, ok, siden 1997 faktisk. Så nei, altså... Ja, jeg var lykkelig. Ja, jeg også. Det er strålende håndverk, det er en reise i ideen om Elvis. Helt spot on sagt, så godt sagt det går an å få sagt det. Følelsen er veldig Og de der scenene i, når han er i det svarte kvarteret. Ja, Gud, når han du har? På Bilsuit, ja. Ja, selvfølgelig har du det. Så klart du har det. Altså, det er det var sånn. Jeg hatt det litt sånn med Elvis som hatt med liksom flere av mine helter fra barn og ungdom. Liksom Michael Jackson også. Det hadde blitt litt borte, det hadde dødd litt i andre ting. Så det var sånn der, ok, det var derfor jeg var så fan. Jeg lagde altså da... Fortell. Jeg sydde mitt eget Elvis-kostyme. En hvit dress med full av diamanter på. Ja. Og sånne veldig høye krav, ja. Krage som går helt opp til en nåsånd liksom. Det var det som holdt hodet hans oppe på slutten. Og den der kappa med sånne, sånne der vinger. Ja. Jeg hadde en sånn en. Ja. Og kjørte da show på skoleavslutning i 5. klasse eller noe sånt. Oh. Og kjørte da Glory, glory, ja, gi meg et par setninger, Melvis, jeg får høre deg. Synge litt. Det var det. Ja, men du... Nei, men det var jo før jeg hadde stemmeskiftet. Å ja, du var sånn Glory, glory. Men det var jo det var Bee Gees drag, faktisk. Det var en slags drag act. Ja, det var det. Fordi at jeg hadde lip-synket også. Ok, men hvilken er din? One only drag ja, omvendt act, drag, ja. Ja, ja, ja. Men hva er din Elvis favoritt da? Låt. Ja, kan man velge bare en? Det er det verste spørsmålet jeg har fått. Ja, ikke sant? Nei, altså, hva er det for noe? Det er umulig å si, på en måte. Yeah. Det er, hvor skal man begynne? Altså, bare for å gå tilbake til That's Alright Mama. Det som skjedde da, altså, det som skjedde i studio den dagen, har forandret musikkhistorien, og det... forandrer musikkhistorien på en sånn måte at vi fortsatt lever i den forandringen. Det hadde ikke vært Dimmu Borger uten den dagen. Nei, det er riktig det. Godt poeng. En annen ting som vi må bare ta med er jo at det er Baz Luhrmann, i motsetning til mange andre, når de har laget, skrevet, gjort ting om Elvis, hvor tydelig han er på innflytelsen fra blues og svart musikk. Gospel og alt dette. Og når han da han bruker jo, la vel Little Richard-scenen var i nesten 20 sekunder, men den er altså 20 minutter. Magisk, men den er helt, helt magisk. Og det er så viktig, det er altså ikke klipp bort en centimeter fra den filmen der, altså. Nei. Den er... den svarte innflytelsen, det har på en måte blitt underkommunisert av hvite produsenter i alt min levetid, i hvert fall.
Og det har liksom blitt sagt Ja, han tok den svarte musikken og det, Men det det eneste vi har hørt Vi har ikke sett det nei, nei, nei. Vi har ikke fått det beskrivet på den måten Her blir det beskrivet Jo, this is hvor dette kommer fra Ja, ja, ja sånt? Og det så gøy Og jeg elsker det Ja, ja og alle han med altså, Mary Jackson når hun ja, ja. Dør og B.B. King mm. Litt Richard Og alle som var bare sånn Ja, det var disse Yes Det var disse, disse var viktigere mm, mm. enn Elvis, Elvis. Mm. Ja, han tok dem ja. Men han elsket dem høyere enn ja. Noe annet Det var så tydelig Ja, Åh, ja så dette var, det var en stor opplevelse mm. Virkelig, virkelig, virkelig Jeg vet ikke, jeg har ikke noe track på Jeg satt og tenkte på det, er det noe et eller annet liksom, som tracker denne filmen ned? Den har jo fått liksom fire og femere Ja, det skjønner jeg ikke jeg, jo, det, altså, jo, det mulig altså, Etter det der Vegas-comebacket Etter den der fyrverkeriet Av et show Altså den, den sekvensen hvor han liksom bare Austin Butler spiller Altså kanaliserer Elvis nesten perfekt Og man bare helt utslitt etterpå Så tynes den litt ut der, synes jeg Der det en liten longueur men på den andre siden Hvor smerte Altså det klart vi også skal føle smerten I Altså alle som var med på Å hindre Elvis I å kunne bli noe mer Enn Vegas på slutten mm, mm. Det, Altså vi skal jo kjenne på Hvor smertefullt det Ja og kanskje man kunne tatt med tak I den der Den ja-kulturen Hvis du går an å Rundt si det ja, absolutt For den, den har vi jo sett opp til Altså den ser man jo fortsatt altså, At alle som bare sier ja Jeg vil ha mer piller Ja, jeg vil ha mer mat Ja, ok Så man kunne sett hvordan han På en måte dopa og spiste seg her En periode på bare 3-4 år År, ja liksom. Ja ja, fordi når han går på scenen i Vegas i 72 Da han jo i sprøkte form Og så 5 år senere er han død altså Av fedme og fedme piller Fedme og piller, alkohol og alt, alt liksom Depresjon og et eller annet som mørkt Ja, men det tror jeg det var jo åpenbart altså, Det la jo Lerman ganske tydelig skinnende om at det Moren hans jo var klinisk deprimert og hadde angst og jo var alkoholiker og alt sånn I tillegg og at det vi vet jo at det kan være arvelig og det påvirker ham og hvis han hele tiden må gå og bære på skyggen av den der døde tvillingbroren sin ja men kan du tenke deg hvis verden hadde, hvis det hadde vært en til som han å hjelp det jo ikke til å holde ut å tenke på at det har altså, han var tvilling han var tvilling, liksom. Ja å hjelp To av Elvis Så for Michael Martinez liksom Nei Nei Du ser på deg Nei Elvis og hva heter han tvillingen Jesse Jesse Ja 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 nei det var Nei det en I fucking loved it Ja Virkelig Skal vi si noen ting om Tom Hanks da Andreas Sa bare Tom Hanks for en skuespiller Altså, her vi på Oscar Hva tenker du, eller? Jeg tenker at det Han skjønte at Altså, jeg hadde en vag følelse Ok, Tom Hanks vet nå at dette her en av de feteste rollene han kan få På en stund Men samtidig så vet vi også at det, Tom Hanks har vært veldig, veldig opptatt av Amerikansk 50- og 60-tallshistorie I et politisk perspektiv Så det at denne filmen også handler om politikk Ja. Gjør at det man vet at hans engasjement faktisk ekte Ja, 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 ja. Mm. Så, og selv om jeg var sånn jeg ser at du spiller, Tom Jeg ser at du spiller Han lager en karakter her sant, som er et godt stykke unna Tom Parker Fordi han hadde ikke sånn aksang og det var, han var en karikatur da Men Andreas sier også noe for deg Andreas, eller Anders som du liker å kalle han ja. Knut og Anders Han er jo utdannet skuespiller inne da Skuespiller Og jobber på det norske teatret ja. Der vi bare snakker nynorsk Jeg vet ikke hvorfor, men det er noe likt det er Og han sier at
det som är så fett, mm. det som han gör så bra som du må upp på den nivå där för att se då. Det är att det, du vet inte helt alltså du hatar den ju. Mm. Ja ja ja, intensivt. Men så börjar du snacka och så gör du det likväl. Mm. Och det är ju hela storyn också. Storyn är ju byggd upp runt hur han då bara är en big dusch men klarar att kasta ut det lilla snöret och hanka in att stackars ja, ja, ja. Gång efter gång efter gång. Alltså manipulator av klasse. Ja, dimensioner och gör det så trovärdigt. Ja, ja. Du bara rätt. Han fyren, ja, nej, han har ju kanske rätt då. Ja. Och med sån där lite sån hygglig lite smil och du alltså du kommer med de värsta beskeden eller de värsta beskyllningar eller vad som helst. Mm. Men så det liksom bare sklir av. Mm, det gör det. Och han spelar det så extremt gott och det där är vanskligt alltså. Ja. Det där är vanskligt. Det är ju det. Han är ju han är väldigt god när han då säger de mest manipulativa setningarna mm. så står han alltid med ryggen till. Ja ja ja. Har du märkt det? Mm. Att då står Elvis eller alla de andra står där och mm. ser bara. Men du ser att blicken hans är sån där sklir sånt till sidan och var sån alltså han sleip i blicket liksom och det syns jag väldigt bra. Och säger du Elvis också nej alltså jag måste resa dit och insparka den själv det förtjänar liksom. Ja. Ja men då kommer du bara till att dra dig in att. Ja ja ja. And guess what? He did. Ja ja. Ja. Bare, to satsningar på en eller två satsningar så är han tillbaka liksom. Ja. For ja, det var strålande och nu husker jag inte vem som spelade Priscilla men hon var ju också ja, ganska god. Ja, nydlig. Mm. Och det var sympatiskt att Eddie gav dem ett liv på något sätt att Eddie mm. valt att visa att Eddie faktiskt snackade till varandra ja. Att de hade ett slags partnerskap. Mm. Och det var ju hon när han döde, det var ju hon som sörjde för att det ja, ja, ja. Alltså Elvis Enterprises kom ja. På beina igen. Och hon och familjen har ju också diggat den filmen där. Ja. De syns att det är helt ja. Helt topp. Ja. Hon har ju heller aldrig sagt något kjipt om honom. Aldrig. Så all är det till Priscilla mm. liksom. Och hur var 14 år? Fuck i helvete det år, vet du. Det är så ugrett. Det är ganska ugrett. 14 år ja. Var hun, da. Men antagligen så var inte han speciellt moden heller då. Nej. Hade han levt någon år till så han säkert haft både Tivoli och elefanter. Det tror jag. Alltså vad var det? Är det moren han kallade ham? Gladys kallade ham Booby? Ja. Jag bara what? Nej, du må ikke kalle din voksne sønn Booby. Veldig spesielt. Veldig spesielt. Ja. Men, men løp og se den i filmen her. Ja, fy fader. At det går an. Og få så stort lærhet som mulig, fordi ja, ja. Det er meningen altså. Ja. Og med så fett mm. lydanlegg som overhovedet mulig. Og jeg, gå, jeg skal laste ned soundtracket på forresten, kjenner jeg. Ja. Men, ja, det sa Christian også at han hadde hørt masse på soundtracket. Ja. Det var alltså sån här har du sett jag hört på Elvis låter det är överraskande så nej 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 det är ju inte Elvis det är soundtracket till allt möjligt ja det är det som gör det det är också Elvis det som gör Baz Luhrmann till en enstående regissör är måten han sätter fram musik på soundtracks på Lys Barman nej vad heter den Buzz Lightman Buzz Lightyear ja Lur Bassman. Har du ett tärningkast eller det är vibratorn min, den står på full guffe den alltså. Ja, ting. Yes. Det är mojid den sexer alltså. Vet du vart? Har tänkt på det sen så sånn, och klarar inte något. Mm. Det får inte bli något. Mm. För att alla de annonser jag läser som driver och trekker ner för ting, jag skönner inte vad de snackar om. Inte heller. Jag är inte enig. Detta är något av det mest fantastiska jag har sett mm-hmm. på drit länge bortsett från en annan film som vi ska diskutera med Erik Nyhet. Har du fått sett den då? Vilken var det igen? Everything Everywhere. Oh, gud, nej, det har jag helt glömt. Everything Everywhere at Once. All at Once. All at mm-hmm. Once. Det är det vi ska, det är det vi ska göra nästa gång. Det är riktigt det. Ja. Det har vi sagt förr, men vi ja, ja, men vi ska göra det. Vi ska det. Mm. Ja. Det All right. All right. Men då har jag också gett min första sexer på länge alltså. Ja. Fuck. Ja, men har jag gett några sexer här? Du kastar ut sexer hela tiden. Nej, jag gör inte det. Jo då. Eller du säger det kunde varit en sexer men jag får bara ge den fem. Det är en myte. Ja, ja men jag kunde sagt det här då. Men det sa jag inte. Nej. Nej, vet du vad? Det är ett sexer. Ja, denna filmen kommer att komma tillbaka igen till på många nivåer ja. I åren som kommer. Den kommer att vara viktig. Den är en film som lukter 2022. Lukter 1952 men som egentligen är
kommer fra 90-tallet. Mm. Det en 90-tallsfilm. Ja. Og jeg elsker det. Ja. Det den beste filmen. Ja. Fra 90-tallet. De det. Han har, ja, det helt riktig. Veldig bra sagt, Nitt Anders. Nå var du veldig flink. Wow. Jeg så stolt av deg. Og så jeg veldig glad for at du ikke død. Ja, det jeg også. Ja. Kjempeglad for. Men vi vet aldri, noen av oss. Nei. Men det var godt at du kom deg unna på London. Ja, det var... vi skal ikke si at vi ikke har snakket om det. Men jeg veldig glad for det. Og det alle de andre også som... Alle de åtte andre som hører på dette programmet, de også veldig glad for det. Ja, takk for det. Ja. Veldig glad for det selv. Altså, vi har bare hatt veldig flaks. Alle som ikke ble skadet. Og det er jo forferdelig. De som ble skadet og de som døde. Det er helt, helt grusomt. Men det kunne vært så utrolig mye verre. Rett og slett. Ja. Ja. Så. Det er jo ille at vi må tenke det. Ja. Ja. Men du er... Og så er det litt rart. Ja. Fordi at... man vet, vi vet ikke motivet bak dette. Vi vet ikke hva det er. Men vi vet uansett hvem de gikk utover. Mm. Parader i hele Norge til meg Mo i Rana. Måtte paraden avlyses. Mm. Mens Tons of Rock og... Ja, ja, ja. Alt, alt annet. Fotballkamper, alt annet går som vanlig. Ja, Tons of Rock dundret jo av gårde samtidig. Mm. Det var veldig underlig å vite at denne, dere får ikke lov, men 4000 mennesker på Ekebergslett her, liksom. Ja. Det greit. 4000? Eller 40. Vi med på 40. Ja, for unnskyld, 40. Jeg vet ikke hvor mange som... Så det er, liksom, uansett så vet man hvem det har gått utover. Mm. Og, du skal være ganske... altså den bitte lille gatestubben som er vår. Mm. Den bitte lille, ja. Bitte lille der. Yes. 50 meter eller noe sånt da. Mm. Mm. Du skal være ganske orientert for å vite hvor den er. Ja. Ja. Så vi bruker å late som om... Skal vi gå over på konspirasjonsteoriene? Nei. Ikke det engang, vet du. Hadde det vært det, hadde vi giddet å gjøre det, men det er jo ikke Nei. Det. Det er mange som ikke liker skjeve folk. Mm. Det er mange skjeve som ikke liker seg selv. Ja. De aller fleste nøyer seg med å skrive dritt på internett, men... Ja, fortsatt med å skrive dritt på internett i stedet for å skyte, hvertfall. Ja, vi må være enige om det. Ja. All right. Det er godt at du er her. Og så får vi da vel planlegge hva vi skal se til neste gang. Men det lar vi oss overraske av begge to ja. Også. Det er like gøy hver gang. Jeg aner ikke hva vi skal snakke om. Vi har jo en deal med Erik Knut. Det har vi. Så da får vi bare se om vi får til det. Vi må jo det, det er jo kjempegøy. Han, ja. Mm. Han er jo klingern. Han og smart. Han er veldig. Smart og er slitsomt. Ja. Men derfor, akkurat den filmen, må vi se tror det jeg du må være så smart ja, for å kunne si noe klokt om. Ja. Ja, det er fint det. Da slipper vi å gjøre det. Eller vi kan jo se den, men... Ja, ja. Jeg har sett noen allerede. Ja, det har du, vet du. Ja, ja. Det vil jeg anbefale alle våre åtte lyttere å se. Se den filmen ja, så, og se den gjerne en gang til ja. Og en gang til. Ok, etter så at de kan føle at de er med i den samtalen vi skal ha om den. Ja. Det er veldig fint ja. Ok, Knut Anders, nå skal du sette deg på motorsykkelen og rase og gå til Gjøvik. Fordi du skal se Love and Thunder. Det skal jeg faktisk! Mm. Ja, det er sant. Mm-hmm. Skal vi kanskje snakke om den neste gang da? Ja, jeg skal se den i løpet av helgen sammen med 13-åringen. Yes, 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 yes. Det blir gøy, ja, men det er fint. Det er veldig fint. Da har vi i hvert fall den planen klar. Ja. Alright. Så bra. Herlig. Ripley og Dr. Jones takker for seg. Og så høres vi brått en annen gang da. Vi gjør det. Ja. Herlig. Nei, si Batman da. Batman. Det er det. Batman. I got a bad feeling about this. Seems you have intercepted a transmission of unknown origin. Human. Unknown. You shall not pass! Come with me if you want to live. It is useless to resist. Hurry, you fools! Dodge this. Don't make me destroy you. Will you take it easy? And who's gonna come to save you, Junior? I told you! Don't call me Junior.
Nostromo. Signing off.